oss live her på Twitch, eller om du ser dette som VOD på Twitch eller YouTube i ettertid, så håper jeg at du har koppen fylt med god drikke og at du er klar til første time av et av spillene som er tilgjengelig til hjemlån fra biblioteket sin spillsamling. I dag skal vi spille The Division, og jeg kan jo introdusere hvem som er med meg her i dag. Jeg heter jo Lasse, og jeg er din chat-vert her. Hvis du banner og steiker uhøflig i chatten, så er det min hammer som treffer deg. Med meg har jeg Grim, som er mannen bak spakene. God dag, Grim. Hallo, Lasse. Er du hypet? Gleder du deg? Jeg er så hypet som jeg blir, som kanskje ikke nødvendigvis er det mest hype jeg kan bli. Eller, ja. Jeg hører litt sånne konfliktende beskjed akkurat i den uttalelsen der, men greit. Jeg er ikke den fødte hype man. Det er vel mer det jeg prøver å uttrykke. Ja, men hva med det du, Lene? Velkommen, og det er hyggelig at du er med oss igjen. Er du hypet på The Division? Jeg er veldig hypet, for dette er min tenåringsbror, et av hans yndlingsspill. Så det må jo være bra, for 15 år gamle gutter har aldri feil. Nei, det er helt sant. Det er de som har best smak i spill, og det er jo for min del der mange nostalgiske minner hadde sitt opphav i tenårene. Men vi kan jo først begynne å snakke om The Division her, da. Hva kan du fortelle oss, Grim? Det er jo du som er the man with the plan her. Har du gravd opp en informasjon? Jo, The Division er flagget av. Det er sånn Ubisoft-spill, da. Jeg har ikke helt foran meg hvem det er som har vært developerne. Dobbeltsjekk her. Det er jo Massive Entertainment. Jeg vet ikke helt hva de har gjort tidligere. Og så det er da det Ubisoft som er publisheren, så er det Massive Entertainment som faktisk har gjort utviklingen? Yes, det er helt riktig. Det har vært i utvikling siden 2013, hvis jeg leser disse notatene riktig. Ja, slutten av 2013. Og det kom ikke ut før i begynnelsen av 2016. Så det har vært i utvikling ganske lenge, og nå har jo det vært ute i 4 år, og det er tydeligvis fremdeles content som kommer til det. Selv om de nå også har kommet ut med The Division 2. Ja, det har du. Da ser vi også i newsfeeden på strømmen at det er Division 2 som er en greie. Ja. Vet du noe mer om hva var det disse utviklerne faktisk het? Jeg har jo ikke hørt om de før. Massive Entertainment. Ja. Vi kan se, jeg kan ta en dobbeltsjekk her på nettsiden deres. De var med og så utviklet Far Cry 3, Just Dance Now, Assassin's Creed Revelations, World in Conflict. Det var jo store saker i sin tid, sånn strategispill. Ellers har de vært opptatt med Tom Clancy's The Division og The Division 2 siden 2016. Det er jo at de er svenske. Det er jo kjempekult. Ja, svenskene gjør det bra. Det gjør det. De har både indie-utviklingen, men så klart Notch fra Minecraft, som vi alle kjenner. Men de har også mange andre åpenbart AAA-utviklere i seg. Ja. Hva er dine forventninger, Grim, til dette spillet? Jeg vet at før strømmen så sa du at du hadde allerede 15 minutter gameplay, eller spiltid, på PlayStation din. Ja. Før dette her. Du har jo åpenbart vært borte i det, men ikke så veldig mye. Hva vet du om dette her? Hva forventer du? Hva jeg forventer? Jeg forventer litt skyting, og flott grafikk, det var egentlig det jeg forventer. Så det står på skjermen her, så står det time played på min tidligere level 1 karakter, 18 minutter. Så det er tydelig at jeg ikke fenget øyeblikkelig når jeg testet ut dette tidligere, og jeg husket ikke at jeg allerede hadde testet det, så det lover ikke. Det betyr egentlig at jeg forventer vel egentlig litt lavere enn det jeg gjorde for en halvtime siden, før jeg fant ut at jeg hadde jo allerede prøvd dette tidligere. Ja, så du går inn med lav forventning siden om at allerede har blitt rejected av deg tidligere, for en eller annen grunn. Ja. Vi får se om dagens opplevelse reverserer det, eller om du hadde rett første impuls. Ja. Vi tar videre til deg, Lene. Du har jo en lillebror som er veldig glad i det. Hva forventning har du til dette? Jeg forventer at det er et litt masete spill. Dette ble installert på vår PlayStation og ble spilt i sånn en halvtime eller noe sånt av min samboer. Så avinstallerte han det, og han har ikke sluttet å fått notifications og oppdateringer og sånn om dette spillet. Det er sånn, det gjennomsøker han. Så nå er det litt sånn
en vits, intern vits her hos oss, at dette er favorittspillet til Simon. Og jeg har litt vurdert å gi han sånn Tom Clancy's The Division merch til bursdag og julegave som sånn spøk. Men det høres ut som spillet har jo, det har jo gitt dere mye utenfor spillopplevelse seg selv, og det som vi snakket om på podcasten her nå på tirsdag, så er jo det noe som er utrolig fascinerende. Mm. For min egen del, ja, jeg har egentlig litt de samme inntrykkene som at dette her er jo et shooter guy-spill. Jeg vet jo også litt om at dette her er jo, altså, du er i en type, i gåsøgne postapokalyptisk verden, der liksom samfunnsordenen har kollapset, og du må da inn i sånne virussoner, for å da... Ingen relevans til nåtiden. Ingen relevans. På ingen måte. Virussoner. Jeg tror bare korona. Kanskje det er derfor, er det kommet ut av noe, Toren? Vet dere det? Det ser jo ut sånn som så det er i newsfeeden her, at Toren er kommet ut. Ja, det kom ut i fjor. Ellers burde vi ha rebrandet det. Nei, det kom ut i fjor. Ja. Ja, nei, som sagt, altså, du skal inn i en eller annen sånn type kontrollzone, der du da skal loote så mye sammen med kompisene dine, før du stikker ut igjen. Så det er en sånn type, du går inn, du samler så mye loot som mulig, uten å bli drept, og så kommer du deg ut igjen. Så er det sånne små missions du gjør liksom, i ruinen av en kollapset verden. Dette her er jo et Tom Clancy-spill, og Tom Clancy er jo, jeg har jo ikke lest noen av bøkene hans, men jeg har fått mange som har anbefalt det for meg, og da er liksom dette her et type sånn special agent, special operations militær thriller-serie etter det jeg har fått med meg. Det er ikke helt det som spiller på mine hjertestrenger. Det er ikke min type greie, men kanskje jeg har gått glipp av noe. Jeg har spilt Tom Clancy's Rainbow Six for en haug år siden, og det var jo gøy for han, altså, når man kommer fra mer arena-baserte FPS-spill som Quake og Doom, så er jo det gøy å spille et mer pseudorealistisk spill på hvordan våpenbruk og den type fungerer. Så jeg ser for meg at dette her, altså, de vil forsøke å forholde seg til en realistisk fremstilling av våpenbruk og den virkelige verden, så klart i en fiksjonssetting. Heller da enn en sånn typisk veldig, veldig over-the-top fiksjons-FPS som Quake og Doom og så videre ville ha vært. Ja, nei, Tom Clancy er jo også kjent for, Splinter Cell-serien, som har hatt veldig mange spill ute. Og der er jo det også veldig mye på dette med spion og kule våpen og ja, hele den pakken. Jeg får inntrykk av at det er en sånn maskulin kultur rundt dette her som jeg egentlig aldri har brydd meg om, men som sikkert mange synes er superfascinerende. Ja. På mange forskjellige måter. Men ja, da har vi i hvert fall fått kartlagt våre forventninger nå til å begynne med. Så du, vær så god, Grim. Du kan jo sette i gang. Du og viser oss hva greien er her. New game. Ja, nå får vi litt story. Oh, vi ser koronaviruset. Jeg mener et helt annet virus. Ah, det var pengene som gjorde det. Grådighetene. Nei, grådigheten er jo samfunnets fall, det er jo det som er moralen her. Da ser dere, de skal inn på Black Friday. Ja, visst! Jeg hadde helt rett, det var Black Friday. Oi, så tar de på alt, ja. Mm-hmm. Ja. Vask hendene, folkens. Det er åpenbart at svenskene i Malmø var... De visste hva som kom. Ja. Dette er et orakelverk. Og Zoom-møter. No more hand sanitizer. Det er jo veldig real dette her. Ja. Jeg føler at jeg har gått glipp av noe av ikke har spilt dette her før. Liksom. For da ville jeg liksom blitt, oi, det er jo som The Division, vil jeg tenke. Mm-hmm. Det ville jo vært en kul sånn ting å oppleve nå. Kanskje. Oh, men det ser ut som de har president som fungerer i denne fiksjonen da, og det viser jo at det er fiksjon. Central Park Cemetery. Wow. Jeg tror vel vi er... Vi har gått litt lenger her, kanskje? Ja. Ja, nå vet vi jo ikke hva som skjer bort i USA, men... Jeg tror nok at... Men de vil jo åpne opp igjen. Ja, jeg tror nok at de fleste guvernørene egentlig har bedre kontroll enn de federale myndighetene, så vi får noe å se. Ja. Når vi var aktivert, vi knew the situation was bad. Worse than anyone knew. We are an elite, highly skilled group of embedded agents. Jeg føler at beskrivelsen er veldig sånn som jeg ser for meg hele Tom Clancy-universet. En litt sånn
hes mann som forteller at han er en del av elite spesialsoldatene. Ja. Det er det ser for meg. My job is to protect everyone with my gun. I'm an American and I love the president. Freedom. Ja. Special ops. America. Vet han, det vil, jeg får veldig inntrykk av American gun culture. Jeg tenker jeg at de som liker American gun culture, de vil også like denne framstillingen av en spiller. Ja, det er viktig at viruset ikke sprer seg til friheten. Oi. Oi, er det... Oi. Ja, yes. Dette er sånn spillet tror du ser ut. Det er jo det ganske likt, da. Litt lite hår, kanskje. Ja, så dette er hvordan Grim ser ut når han tar skjegget. Ja. Mm. Eller, kanskje det er Grim når han tar skjegget. Hvem vet? Skal vi bruke masse tid på dette? Tid, altså. Vi må jo ha en appellerende karakter, tenker jeg. Som. Altså, hvis du også er en kulørt person her nå, så vil jo det... Altså, det skaper jo en ny dimensjon med tanke på at du er i New York, der er det stopp and frisk, altså det er jo mye rasistiske undertoner og så mye som påvirker samfunnet der. Så kanskje det vil føre noe mer til historien? Jeg forventer ikke at utviklerne har lagt inn noen poeng der. Men vi kan jo kanskje rollespille at det er noe her. Ja. Tara, nå har vi litt langt hår i en ball. Skal vi ha noe som gjør her? Warpaint. Warpaint. Oi, shit. Oi. Det var heftig mye til bare sånn, ja, Black Friday, liksom. Det kan jo hende at hun har vært et annet sted enn Black Friday, da. Vi har en sånn med X. Ja, ta over hele fjeset, hvis du først skal ha. Ja, femmeren. Jeg er enig med femmeren. Ja, femmeren. Sånn? Mm. Ja, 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 ja. Det ser ut som hun har vært i nærkontakt med en spade eller noe tilsvarende. Warpaint. Ja, i Warpaint så de snakket ikke det, men kanskje tatueringen er bedre. Ja. Så for meg Warpaint litt mer som Skyrim. Ja, jeg er helt enig. Oi, America. Hva var den første? Den første var sånn rakett på halsen. Dominobrikker. Disse her, nå ser det ut som altså, med den forrige, de der firkantede mønstrene, så må du kalle det liksom little et eller annet du driver på med rap. Altså, oppsaturation. Nei, 10 var det. Den? Oh, nei, var det ikke en sånn som amerikansk flagg? Oi. Altså, dette her er jo USA-simulatoren for våre dager, så det er jo viktig å skape en passende patriotisk karakter, tenker jeg. Så vi finner en... Der, ja. Der har vi det. Der. 22 var større. Ja, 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 ja. 22 var større. Freedom! Oh, oh yeah. Accessories, ja. Er det briller du kan gi deg der, eller? Ja. Piercings and glasses. For de går alltid i lag. Ja, det er jo gøy. Altså, første grunn til å få si piercing er jo så glad for at du ser det. Ja, der har vi det. Sånne runde. Ja. Det er Samuel L. Jackson-briller. Ja. Ja, jeg er enig. Det er bra. Er vi klar? Yes! Yes. Vi er klar til å bring freedom to America. One bullet at a time. Ja, det... la meg se om jeg kan endre den innstillingen. Fordi at det som skjer nå er at selve spillet sender lyden til kontrolleren. For det er kontrolleren på... Ja. Så du får lyden gjennom mikrofonen på kontrolleren? Ja, så det er sånn... det er sånn der... Ja, jeg hørte det var noe snakking, men det var ikke så lett å høre hva det var. Ok, audio settings. Jeg vil gjerne at du beholder det sånn. Det er jo for den gode, naturlige opplevelsen, tenker jeg. Ok. Det ser ikke ut som jeg har en automatisk... Problemet er at jeg først er nødvendigvis med meg alt det den sier. Men det går bra. Det er ikke... Har du ikke subtitles en plass? Subtitles kan jeg jo ta på, ja.
Jeg tenker at du ikke får med deg alt skikkelig, altså det skal være en del av opplevelsen. Sånn type military comms er jo, inntrykk jeg får er jo at det ofte er dårlig kvalitet, og så klart i kampens hete, når du står der bak dekning og kulene flyr rundt ørene på deg, så får ikke du alltid med deg alt det du bør. Kanskje det er en del av utfordringen. Potentially. Okay, covers. Press X near cover to take cover. Using cover is essential to survive firefights. Dette her er jo den viktigste delen av alle spillene vi har spilt så langt, og det er jo å se om det er crouching eller ikke. Det vil jo si noe om spillet er spillbart eller ikke. Og så langt, cover besett crouching, dette er innenfor. Crouching viktig for deg, Helene, for å sette pris på spill? Nei. Du, Grip, du har vel... Det er min spillopplevelse. Crouching er ikke en viktig del av din spillopplevelse? Nei. Men nå vet vi i hvert fall at du kan gjøre det. Dette kan du rapportere tilbake til lillebroren din om at ja, det går an å crouche i The Division. Så her er det jo. Så langt er jo dette her, altså det gjenspeiler jo mine forventninger om spesialtropper. At de ser litt først inn i vinduet på en ødelagt politibil. Og så legger de seg inn til en postkasse, og så skyter de på tomme glass i en gate. Så langt er det også veldig RPG med det at du bruker veldig lang tid på å lage fjeset ditt, og så er det aldri igjen. Ja, for vi ser jo bare over skulderen, så klart. Oi, er det der en slamming? Nei, ikke skyte. Grim! Vi husker jo fra Control at du er litt trigger-happy når det kommer til potensielt uskyldige mennesker, så forsøk å... Hva sa hun? Jeg fikk ikke med meg hva hun sa. Forsøk gjerne å ikke skyte uskyldige. Jeg Samtidig, hva ville skjedd hvis du skutte henne? Det er helt sant. Har noen av dere vært i New York noen gang? Er dette her omgivelser som på noen slags måte virker realistiske, eller minner dere om noe? Jeg har ikke vært i New York. Jeg har heller aldri vært i Amerika. Jeg har vært i New York, men jeg skal ikke påstå at jeg er lommestemt, så... Det er ganske stort, er det ikke det? Ja, hele Amerika er ganske stort. New York også, men Manhattan jeg har vært på, så det er jo jeg har ikke så stor oversikt over hele staden. Men altså, jeg har inntrykk av at det er cirka sånn det ser ut der. Og jeg elsker å komme inn i et rom og noen bare viser deg hånda, bare sånn, whatever. Hun er noe spesialsoldat. Hun har ingen USA-flagg-tatuering på halsen. Nei, jeg er litt skeptisk til patriotismen, altså. People like me and you, we're what's left to hold the line. With any luck, we'll have more to go on once we rendezvous with the commander. More about the situation, about who's turning the streets into a war zone. Anything that's going to help us do what we're supposed to do. Yeah, you'll excuse me, Lieutenant. Officer Hazen and his team are handling situation reports. If you're looking for a hot spot, that's who you want to talk to. Jeg må stå her og lene meg over bordet. Gå et annet sted. Her er en dør, ha det. Det var veldig viktig at du møtte henne, for da fikk du så mye nyttig informasjon. Okay, press options to go to the abilities screen to equip a skill. Okay, vi equipper en skill. Ja, det er jo et level-system. Jeg så jo på den intro-skjermen der du begynte at du var level 1. Og så var det en level 1 ved siden av det sikkert flere måter å levele på. Ja. Dette er jo klassiske RPG-mekanikker som man er vant med hvis man har spilt RPG-er generelt. La oss gå for en sånn typisk... support sagt da, og putte den skillen bare inn i medical equip skill. Ok, der har vi en slott, R1. Press R1 to use your equipped skill. After using a skill, it needs to cool down before you can use it again. Ok. Så må vi, riktig, vi må gå til utropstegnmannen. Request situation report. Det er jo et veldig tydelig UI-design så langt, og altså UI-en generelt sett er jo veldig minimal, og de forsøker liksom å stilisere det de viser deg som noe som kunne fungere i spillverden sånn noenlunde.
utom den der svevende helsebaren eller armorbaren eller hva det er. Ja. Men det ser jo også litt rart ut, altså for eksempel denne Brooklyn-teksten du nettopp så på. Det er jo åpenbart at den ikke er en del av spillverden. Men allikevel så får de den liksom til å være 3D på en eller annen måte. Og det synes jeg virker litt rart. Fordi de forsøker liksom å sammensmelte 3D-verden, spillverden, med det vi spilleren ser. Vanligvis vil jeg jo forventet enten at de har en type... enten altså veldig fokus på at dette her er UID utenfor spillet, eller at dette her er i spillet, derfor står liksom Brooklyn på et skilt på veggen, i stedet for at det henger noe skrift i luften. Har du, Lene, noen preferanser på hvordan UID presenterer informasjon? Vil du at den skal være en del av spillverdenen, eller er du helt i orden med at det er litt sånn svevende som dette her? Det kommer litt an på hva type spill det er. Hvis dette er en MMO, så er det jo ganske vanlig at de bare har alt for mye greier på skjermen. Så ja. Det er litt som forventet, egentlig. Ja, det er jo MMO-inspirert dette her med hvordan man spiller det videre, etter sånn jeg har forstått, så... Man må jo kommunisere informasjon på en eller annen måte uansett. Ville du heller at UI-elementene skulle være en del av omgivelsene Grimm, eller går det greit med at de... Altså, føler du det forstyrrende, eller det, altså, er det noe du ikke tenker på? Det er ikke noe jeg tenker på akkurat nå, i hvert fall. Hei. Ja, det er ingen av de var... Åja, de var litt redde for deg, du hadde våpen. Ja, de så personen med en maskingevær og en USA-tatuering på halsen, og de forstod at han ikke dette her. En spesialsoldat fra føderale myndigheter. For det var vel det jeg fikk fra fortellingen fra hun med løytnanten. Ja. Det var jo at... dere var her for å liksom skape law and order. Fordi åpenbart samfunnet har kollapset, og det er noen som prøver å ta seg... utnytte kaoset til liksom, å gjøre det de selv vil. Så du er da her som går sønne politimann for å fikse ting. Så irriterende at du ikke kan hoppe over gjerdet fra boksen. Du må liksom ned igjen og klatre over gjerdet. Jeg liker at første gang du møtte en motstander game, så nei, du skjøyte ikke. Du gikk mot og slo dem med våpenet. Ja, jeg må jo... Nå plukket jeg opp et eller annet. Jeg fikk ikke helt med meg hva det var. Jeg antar... Sa de bare at det var loot? Mhm. Ok, ja. Bjørnrumper. Helt standard. Du skal finne 9 sånne til, skal du komme tilbake til litt nå. Ja, riktig. The classic fetch quest. Yes! Sånne quests vi alle er så veldig, veldig glad i når det kommer til MMORPG-er. Oi. Nei, når du snakket om heads-up display i sted, jeg har ikke egentlig så utrolig mye erfaring med MMORPG-er, sånn sett. Så jeg vet ikke helt hva jeg vil forvente, eller bør forvente, eller noen slags. Altså, det er jo veldig åpenbart at de forsøker å ha så minimalt uttrykk som mulig når det kommer til UI-elementene. Derfor jeg synes det virket så rart at de har sånn veldig, veldig... innlevelsesbrytende UI-elementer som det der i hele opplevelsen. Jeg føler at det, liksom, det motvirker den effekten de prøver å lage med å ha minimal UI. Det er derfor jeg plutselig tenkte på det. Ja. Samtidig, det er et spill. Det er spillelementer man må vite om. Og for klarheten så er det jo greit at man faktisk ser hva man skal skyte på. Det var veldig uklart hva du lute. Du tok et skudd i magen, og du brydde deg knapt. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg får litt sånne Die Hard in New York-assosiasjoner her. Sikkert fordi du er i New York, og det snør, og det er skyting. Det er ikke mer som skal til. Nei, nei, nei. Jeg hadde en kompis som hadde en PlayStation 1-demo av Die Hard in New York. Og det var jo så klart veldig, veldig gøy. Har dere spilt noen av de Die Hard-spillene i det hele tatt? Nei, jeg tar det som et nei. Ja, nei, jeg hadde alltid lyst til å spille Nakatomi-greiene.
Men jeg hadde aldri en maskin å spille det på når det var aktuelt. Og siden så har jeg bare sett litt på YouTube, og det virker ikke spesielt spennende. Nei, det er jo ikke det, altså. Dette her skal jo også spilles med PlayStation-kontroller som på ingen måte er egnet til. Altså, det er jo et type first-person shooter der du ikke beveger deg. Du skal liksom bare bevege pekeren og skyte på ting, elementer rundt omkring. Så egentlig virker jo spillet som det er laget for sånne der pistoler, sånn som Time Crisis og så videre. Og de spillene er jo kjempegøy, fordi du skyter på skjermen med en lyspistol som da forteller hvor du treffer. Så kanskje det var det de egentlig hadde planlagt at spillet skulle være, men så skjedde det noe. At de vil ta det ut av arkadehallen og inn på hjemmestuene, kanskje? Har dere spilt noen sånne skytespill? Alle har vel så klart spilt Duck Hunt. Dere har vel spilt Duck Hunt, har dere ikke? Nei, jeg har faktisk ikke det. Faktisk ikke jeg heller, men jeg har spilt veldig masse Time Crisis 2, 3 og 4. Det er det samme. Ja, det var sånn der... kanskje jeg equipper disse tingene, da? Jo, jeg tror det er equipped nå. Med X. Jeg tror det er den som blir pekt på den nede til venstre. Som faktisk er utstyrt til deg. Eller er det bare en... ja. Ja. Ok, men jeg ser ikke. Er ikke dette en sånn ansiktsmaske? Den går, dukker ikke opp på... Den er usynlig. Den er usynlig, ok. Ja, ja. Ja, bra. Jeg forstår. Da forstår jeg jo at når jeg ser da, sånne videoklipp fra USA der folk ikke går rundt med ansiktsmasker, så er det fordi de er usynlige. Mm. Det er logikken her. Det eneste skytespillet jeg egentlig har spilt mye er GoldenEye. Så det, ja. Spilte du da mest singleplayer-modusen, eller spilte du mot noen? Multiplayer, selvfølgelig. Ja. Mest meg og søsteren min mot to bots på sånn idle, easy level. Sånn at de bare gikk og bare sånn så ned i hjørnet og sånt. De var, ja. Ja, GoldenEye var jo en fantastisk opplevelse på Nintendo 64. Som så klart har, jeg tror det er veldig, veldig mange som har et veldig nostalgisk syn til det. Mm. Når man ser det nå i ettertid, ser det jo veldig, veldig primitivt ut, og det er jo fordi dette her er jo... det var nok Cutting Edge 3D-teknologi på sin tid. Men Cutting Edge 3D-teknologi som er gammel, har en tendens til å se veldig mye mer dated ut enn tilsvarende 2D-uttrykk. Det verste med meg som spiller det nå for tiden er at frameraten dropper så sinnssykt når du har mer enn fire fiender på skjermen, og er det en granat som eksploderer, da er det sånn, åh, la oss ha fem frame i minuttet. Har du spilt noe nye? Har du en Nintendo 64, du? Nei, men jeg har spilt det... jeg har spilt det for noen år siden, en del. Ja. Men det som er ganske kult da, hvis man bare spiller multiplayer uansett, er at det finnes noe som heter GoldenEye Source. Det er en fyr... fra Tjekkia eller noe sånt, som har laget alle banene og alle karakterene fra spillet, og puttet de inn i Source Engine. Og det kjører bra, og det er ikke matchmaking da, men det har sånn lobby-system, så du kan spille med folk på internett, eller med venner, så lenge de har en eller annen form for Half-Life på maskinen fra før. Men du sier at de bruker Source Engine, dette er jo den engine Valve brukte for å lage Half-Life 2. Altså, er grafikken skikkelig? Eller bruker de textures og assets fra GoldenEye? Nei, de har... grafikken er skikkelig. De har laget det som nytt. Så det ser ut som det kunne vært Half-Life 2 eller bedre, for den saks skyld. Er det en remaster? Ja, det er mer en remaster enn... En uoffisiell remaster, så klart. Ja. Jeg føler at det kanskje også er litt fordomsfullt om jeg også spør om han har skikkelig grafikk, da. Men jeg mener jo så klart mer moderne, eller eventuelt passende til engine. Speaking of engines, nå er det jo annonsert Unreal 5. Jeg vet ikke om dere følger med noe særlig på det, men det blir jo spennende å se hvordan det påvirker spillutvikling fremover. De fleste av spill som er ute nå er vel, bruker vel Unreal 4, tror jeg. Ja. Så hva femmeren kommer med nye features, og hvordan det dytter teknologien videre blir jo veldig... Jeg gleder meg til å se hva som kan komme ut av det. Mm. Dette skal jo også klart passe med de nye konsolene som er på vei. Xbox One X og PlayStation 5, og så klart hva andre maskiner som kommer. Altså, de nye konsolene ser jo veldig bra ut, men alt ser jo veldig bra ut når de blir demonstrert av de som har laget det.
Tenker du ser bra ut som det visuelle designet på det, eller snakker du, tenker du da på hva skolen spiller? Altså, det er gameplay og sånn jeg har sett. Ser bra ut. Hva er det du har sett? Sånn YouTube-videoer. Mest folk som har analysert den der veldig kjedelige Xbox-mannen som har snakket om alle teraflopsene, eller hva det er. Det er en sånn veldig lang video der han bare sånn, han har sånn og sånn, og så har vi 40.000 sånn, og så har vi 20.000 sånn, og det vil gjøre at du får sånn veldig kjedelig. Og så har de vært sånn, ok, dette betyr faktisk at det blir sånn. Da er det sånn. Har du sett, har du sett disse videoene, Greg? Nei, jeg har ikke fulgt med på konsol. Siste konsolkrigen jeg fulgte med på PlayStation 3. Ja. Ja, nei, jeg har heller ikke fulgt med på de promovideoene som Lene snakker om her, så jeg... Det jeg egentlig mest ønsket om, det var noen spill som også ble annonsert og vist i sammenheng med disse her, eller var det liksom bare tech-demoer? Det var liksom tech-demoer. Spesifikt Xbox sin var liksom sånn, de viste hvordan gamle spill ville se ut når du spilte de på den nye. For det ville være mulig å spille noen av de gamle med bedre grafikk på den nye konsolen, som jeg ikke husker hva hette, for den hette noe ganske likt en av de gamle de har kommet ut med. Det er jo en ting som de har sagt, er jo at de nye konsolene, i alle fall PlayStation har sagt at den nye PlayStation 5 skal være kompatibel med eldre PlayStation-spill. Så selv om du har kjøpt Final Fantasy 7 Remake på PlayStation 4, så betyr ikke at vi ikke kan spille det på PlayStation 5 og den, og kommer av neste episode, og kommer hvis du ønsker da en komplett samling, som noen interesserte kanskje har lyst til. Nå har jeg kjøpt det digitalt også, så jeg må jo kjøpe det på nytt igjen. Og jeg kommer jo også til å kjøpe det på PC når jeg kommer, så det blir jo... Jeg har lyst til å gi Square Enix godt med penger for dette her. Oi, her var det venner. Jeg vet ikke hva de gjorde inne i skapet der. Altså, det er lov til å vise kjærlighet for andre menn, og komme ut av skapet uten kritikk. Er ikke en av de er dame? Nei. Jeg vet ikke, altså, folk, jeg vet ikke hva de identifiserer seg som, så det er litt presumptuous som jeg å si noe som helst om skjønner jeg. Ja. Altså, er ikke gameplay litt sånn tregt så langt? Jo, men det er vel sånn, ikke sånn at OPG-er fungerer da. Det er litt frem og tilbake og følge quest-piler og... Så du føler at du ville plassert dette på sjangeren MMOPG heller enn liksom third person shooter action-spill? Ja, det vil jeg. Det er... altså, det nærmer... Nå har jeg ikke spilt så veldig mye av av MMOPG'er, men dette er ikke det samme som å spille Doom eller Serious Sam. Det er liksom... Det er massevis av interface-ting som skjer hele tiden. Som du må liksom interagere med for å komme deg videre, i stedet for at det er fokus på heavy gameplay. Ja, men dette her, altså, du snakket jo om Doom og Serious Sam, men dette er jo klassisk sånn arena-shooters. Ja. Heller enn realistiske shooters som de andre Tom Clancy-spillene, og som Modern Warfare og så videre. Ja. Så det er kanskje bare sjangeren du ikke er kjent med? Jeg har spilt en del Modern Warfare back in the day. En stund siden nå, da. Men ja, det føles ikke ut som det heller. Det er liksom for... det som skjer rundt, det som er rundt meg her, det er for detaljert. Det er liksom ikke laget for at, ok, her har du cover, og der kommer fiendene ut fra. Så det føles ikke ut som... Det er laget for en åpen opplevelse heller enn en strømlinjeformat som det gjerne er. Ja. Så, er det litt det som tips you off til det MMORPG-essensen av det? Ja, muligens. Ja. Oi. Nei, det er det jeg har tatt meg bit i sånn at enten er jo du super flink grim, ellers er det litt lett. Hva er ditt inntrykk? Jeg ser for meg at det er lett fordi at... Åh, han fyrer inn i fiender der! Ja, nei, jeg vet ikke hva. Han bare, shit, det var noen med pistol her borte. Oi, shit, det var noen med pistol her også. Men ja, Grim, vanskelighetsgraden. Jeg ser for meg at det er mest fordi at det er et MMOPG og vi er bare level 1. Ja. Så du tenker at vanskelighetsgraden vil skalere, eller tenker du at det vil alltid være rimelig enkelt, fordi målet seg selv er jo liksom ikke å dø og continue, altså utfordringen er ikke målet seg selv? Ja, det ser jeg for meg. Ja.
området er sikret. Kjempebra. Ja, nei, fordi jeg sa jo at det er vanlig inntrykket mitt fra Tom Clancy-spill og denne typen army shooters, er jo at de skal være altså, nærmere realisme enn arena shooters. Ja. Men hele den MOPG-sammenligningen din gjør jo at altså, det virker jo som om hele den realisme-delen eksisterer ikke. Ja, nei, det er realisme i det, for så vidt. Men ja. det er ikke... Altså, ikke i forhold til gunplay, ikke i forhold til skade du tar og så videre. Nei, det er... Når jeg gjorde litt research på dette spillet før jeg begynte å spille her nå, så var liksom... Noen av klagene var at det var liksom gunsponge-aktig. Folk tålte litt mye skade. Har du spilt... Destiny igjen? Nei, det har jeg ikke. Nei, ikke jeg. Har du spilt Elena? Nei. Oi, oi, oi! Du dør! Nei, oi, oi. Åh, hvor er death counteren vår? Du var første død på dagen. Ja, nå får vi sett hva respawn funksjonen fungerer. Du sa det var for lett, Lasse. Ja. Jim viste meg virkelig at det ikke nødvendigvis var så lett som jeg trodde. Eventuelt at han ikke var så kompetent som jeg forventet. Jeg skal ikke si om det var den første eller andre, men det var sannsynligvis den første. Ok, nå respawnet jeg en plass. Og spiller bare sånn, hei, du har granater, mens det springer sånn sivile forbi deg. Åh, riktig. Jeg kan bare åpne ut, ja. At du respawnet etter død med samme karakter i stedet for at du måtte ha en loadesegment eller noe, føler du at det trekker deg ut av tilknytning til handlingen? Eller føler du at det er helt i orden, at det er bare en mekanikk, så du bryr deg ikke? Ja, jeg er ikke så opptatt av akkurat det. Jeg liker jo når spill gjør noe kult ut av den respawn-mekanikken. Som for eksempel Rogue Legacy, der hvis du dør, så er det arvingen din som er liksom inne i dungeon-neste. Hørte du meg der? Nei, du får spurt litt. Ja, jeg spurte om du hadde spilt mye Rogue Legacy. Nei, jeg har bare sett på. Nei, jeg har også spilt en del. Jeg har ikke spilt gjennom det, fordi... Nei, ikke. Jeg var ikke flink nok. Så det er et spill jeg har tenkt å gå tilbake til på et eller annet tidspunkt, men jeg kommer aldri så langt. Det er jo et roguelite. Og som du sier, det som er kult er at når du dør, så dør karakteren din, og neste person du da lager er en arving av den karakteren, som da fortsetter på arbeidet til den første. Vet du hvem final boss i det spillet er, eller er det en spoiler? Nei, det vet jeg ikke, så no spoilers! Spoilers generelt sett, Grim, er det noe som du lar deg irritere over, eller altså, unngår du de for enhver pris? Føler du at opplevelsen din til et medieuttrykk blir sterkt negativt påvirket av at folk spoiler for eksempel handlingen i en bok eller noe? Eller er ikke det viktig for deg? I bøker så bryr jeg meg noe særlig. Jeg leser skammelig lite uansett, så sjansen for at det spoiler en bok jeg hadde faktisk lest er veldig liten. Men tv-serier eller filmer, der er litt sånn, der holder jeg meg unna. Jeg ser ikke trailere eller noe sånt lenger. Jeg så, når jeg fant ut at spoilere betydde noe for meg, det var når Matrix Revolution kom, eller Reloaded, den, nummer to, den som noen sier ikke eksisterer og så videre. Matrix var jo en veldig god film, men det kom jo aldri noen oppfølger, heldigvis. Når den filmen kom, så jeg traileren, og jeg fikk liksom gås ut av en av de slåssscenene som var i traileren. Og så når jeg så den på kino, så fikk jeg ikke gås ut når jeg så den. Så var jeg sånn, ok, jeg må slutte å se traileren. Dette var jo for sånn 15 år siden eller noe sånt. Men når det kommer til spill, så har jeg funnet ut at hvis jeg liker et spill godt nok, så... vil jeg spille det uavhengig av hva jeg har sett tidligere, fordi at spillmekanikken er det som trekker meg inn i det. Ikke de enkelte opplevelsene, selv om de kan være kule, de også selvfølgelig. Så jeg ser gjerne på spillet jeg ikke har, eller som jeg har tenkt på om jeg skal ha, det ser jeg gjerne på Twitch. Men er det en film jeg har hørt noe om, enten fordi at en skuespiller, eller en regissør, eller... en side har sagt at den er bra, så leser jeg ikke noe mer om den filmen, eller ser noen ting om den filmen før den kommer ut, og jeg kan oppleve det på forhånd. Eller på, ikke på forhånd, men på egen hånd. Ja.
Så det er et eller annet med at du har mulighet til å spille det selv, så du har ikke så mye å si om deler av handlingen og gameplay blitt avslått, fordi du uansett får mulighet til å oppleve det selv på en helt annen måte. Ja, for min del så er i hovedsak mekanikken det som trekker meg, tror jeg. Okay. Mer enn selve plottpoeng og den slags. Hva med deg, Lene? Er du en spoiler-underviker, eller bryr du ikke deg? Eller er du litt mer sånn så grim at det avhenger av hva type medieuttrykk det er? Det avhenger nok av hva type medieuttrykk det er. Det mest irriterende som kan skje er jo sånn type, hvis du sitter og ser på en film og noen kommer bare sånn, åja, det var butleren som gjorde det, liksom. Det er den verste typen menneske. For det er sånn, seriøst, fyr, det skjer om en halvtime, kan du snitte. Men jeg ser ofte på spill, hvis jeg vurderer å kjøpe dem, bare for å se sånn, er dette min type spill, eller ikke? Mange ganger så velger jeg bare å se på en let's play, i stedet for å spille og spille selv, for da kan jeg multitaske. Ja. Du har jo nevnt tidligere at du... Ja, jeg skal svare snart. Du har jo nevnt tidligere at du spiller jo ofte... Nei, det er ofte Simon som spiller, og du strikker ved siden av, så det er vel en grei måte å få med seg spill, uten å nødvendigvis spille det selv. Mm. Altså, for meg med spill så er det ofte historiefortellingen som er liksom det jeg liker, og den er litt det samme om det er jeg som gjør det, eller om det er noen andre som gjør det. Mens hvis det er ting med interessant mekanikk som jeg kanskje har lyst til å gjøre selv, som for eksempel Hitman, der er jo det gøye liksom, måten du velger å drepe noen på, da vil jeg spille det selv, og da er det det samme for meg om jeg har sett noen spiller akkurat den samme mordet før, for det er kanskje jeg gjør det annerledes, eller kanskje jeg har lyst til å gjøre det likt, men litt forskjellig. Ja. Ja, da er det gameplay, altså du får lov til å styre spillmekanikken som Grim sa selv, heller enn at, altså, fortellingen vet du allerede, det er ikke poenget at du vil oppleve spillingen av spillet selv. Mm. Ja, nei, for egentlig er jeg jo ganske enig med at, spoilers påvirker ikke meg særlig, men det er også generelt, altså hvis det er et medietrykk, hvis det er en film eller en serie, liksom, the plot twist er superviktig. Mm. Det vil jo så godt være irriterende, men samtidig er det jo alltid liksom hvordan man kommer til den plot-twisten. Hvordan alt skjer rundt, altså hvis du får vite at... nå skal jeg ikke spoile noe, men hvis du får vite at for eksempel en viktig karakter dør i en bok, så betyr jo det bare at den karakteren dør. Det sier jo ingenting om alle omliggende situasjonene. Så spoileren i seg selv, altså du skal bruke ganske mange timer på å forklare situasjoner rundt en spoiler før jeg føler at noe er spoilet. Og når det kommer til spill, så jeg ser jeg også gjerne spill på Twitch og YouTube som jeg er interessert i, fordi jeg vil først og fremst se hva stemningen det er og hvordan det ser ut. Men jeg vil se det som hvordan det er å spille det, hvordan det spillet fungerer i effekt. Så for meg er spoilers egentlig ganske lite noe jeg bryr meg om, hverken i spillverden eller i andre medieuttrykk. Er du tilbake samme sted som du var i... Det er noe grim, eller du er et helt annet sted? Helt annet. Er du liksom litt annet tilbake? Hva sa du der? Helt annet plass. Ja, det er jo litt kult at du ikke er låst til samme mission, men at du kan... Jeg vet ikke om du kan free roam, eller om du bare feilet det for, eller hva det var. Jeg går ut og klatrer da. Klatrer. Hva? Men fikk du inntrykk av at du feilet det forrige misjonet, og at du nå må begynne på et nytt? Eller er det bare at du har gått et annet sted, og så er det andre misjonet fremdeles aktivt? Han feilet det forrige, og så gjorde han den. Åja, ok. Mens vi snakker om spoilers. Det var kanskje det som er konsekvensen av at du er et misjon nå, at du mister forsøket, du mister mulighet til å gjøre det misjonet. Det er jo egentlig litt kult. Nei, jeg gjorde det på nytt igjen. Respawnet rett ved siden her, og så gjorde det på nytt igjen, og så gikk det fint. Da har dere mitt problem med dette formatet som vi snakker på nå, det er at jeg er for involvert i samtalen til å få med meg alt som skjer på skjermen, og det fører kanskje til noen rare oppfattelser fra min side i nyhåndet. Vil du tilgitt, Lasse? Ja, men det er bra å høre. Men med dette spillet, Grim, vi spiller jo et spill. Yeah. Føler du at du har fått, altså det er jo RPG-elementer med utstyr, med leveling og den type ting. Har du fått noe utstyr, altså føler du de RPG-delene, er det bærende elementer så langt, eller har ikke du merket det særlig til det? Så jeg bare elsker sånn der en barrel rolls. Jeg har ikke... Jeg føler ikke nødvendigvis at jeg har gjort... kommet så langt inn i det at... det er et bærende element enda. Ja. Men jeg ser jo, du har jo byttet våpen. Du begynte jo med en eller annen type liten maskin i hver, og nå har du både pistol og hagle.
Ja. Det endret du til haglen fordi den føles bedre for din spillestil, eller fordi du vet at statsen er bedre? Oi! Nei, jeg bare liker... jeg liker shotguns som i spill. Det er litt sånn, jeg trenger ikke nødvendigvis å sikte like intenst. Jeg må være litt nærmere, som betyr at jeg føler ofte at hvis jeg har sånn sniper-rifle eller noe sånt, så blir gameplay igjen litt sånn degenerert. Men det, med tanke på at jeg ender på åpne å sitte på ett sted og vente til det kommer noen inn i rekkevidden min. Det blir litt for likt virkelig liv, liksom. Ja. Mens med en kjøttskap så blir jeg nødt til å bevege meg for å komme i for rekkevidde, som betyr at jeg blir utsatt for mer skadeting. Jeg er absolutt enig, altså du utsetter deg for mer aktivt gameplay når du har kortere rekkevidde på våpenet ditt. Men som du sier, så har du en sniper rifle, så spiller du point and click spill. Da sitter du der, og så venter du til et element beveger seg på skjermen, så trykker du på musen. Ja. Og for meg er ikke det appellerende. Jeg har sikkert kritisert sniper-brukere i Counter-Strike før. For de spiller åpenbart et helt annet spill enn meg. Jeg liker jo halvdelen veldig, veldig godt i Counter-Strike og andre tilsvarende spill. Du kan jo ikke 360 no-scope med en hagle da, vet du. Jo, da visst kan du det, men du må være nært nok. First person shooters og third person shooters. Oi, han med hagle! Han med klubben, altså. Han viser deg at de der skytevåpnene. Du bør skaffe deg en klubb i stedet for Grim, rett og slett. Det er konklusjonen. Har du noe særlig forhold til third person eller third person shooters, Lena? Eller er det egentlig utenfor det du vanligvis forholder deg til? Ja, det er egentlig utenfor det jeg vanligvis forholder meg til. Det har som regel er det ikke en historie jeg har investert i, og det er heller ikke gameplay som jeg liker å spille. Så da blir det liksom ikke så godt. Føler du så langt at fordommene dine, eventuelt preferansene dine, har blitt endret av hva du har sett så langt? Jeg tror ikke jeg kommer til å løpe og låne dette på biblioteket akkurat, nei. Men det var bra du nevnte, fordi syns du dette spillet er appellerende, eller du har sett andre spill som er tilgjengelige i biblioteket, som er appellerende og har lyst til å låne, så går det an å låne spill, du kan låne det i to uker. Biblioteket er jo stengt for tiden, men det går likevel an å bestille og hente. Så nå er det bare å gå inn på bergenbibliotek.no, eller å gå inn på bibliofil-appen, søk opp spillet du er interessert i, se om det er inne på ditt lokale bibliotek, og så sender du oss en e-post med bestillingsønske. Og da kan du komme og få låne de med deg hjemme i to uker. Det trenger ikke å være The Division, det kan gjerne være The Division hvis du synes det er kult, uten at Grim låner vel det for øyeblikket, tror jeg. Oi! Men vi har veldig mye forskjellige spill og veldig mange forskjellige sjangre, så der er det bare å finne det som er mest appellerende og låne med seg hjemme. Hvordan treffer han meg grunnblad ut? Forventer du litt sånn immunity frames mens du ruller? Ja, det er det jeg forventer, men alas. Du har nok ikke noen Dark Souls-aktig iframes der. Han der med haglene. Han der med klubben, hva jeg skulle til å si, han med, det er jo nemesis ditt. Men da tok du han ut med en gang. Ok, nå vet du hvor hva knapper jeg kunne bruke for å reload med. Oi. Men nå har du dødd en del ganger, Grim. Føler du at dette her... nå har de begynt å rampe opp vanskelighetsgraden? Det var liksom det første bare tutorial missions. Muligens. Eller er det noe annet som gjør at... altså, føler du at du mister kontroll, kanskje? Nei, bare... der kommer han. Oh, nå er jeg klar. Nå er jeg klar. Ha! Sit down, please. please. Nei, jeg er litt usikker på hva det er som egentlig får gjøre, for dette er det at multiplayer-aspektet kommer inn nå, at dette er egentlig noe jeg burde ha gjort sammen med en venn, eller... ja. Oh my god. Ja, du tenker kanskje dette er et område der man skulle være flere spillere, sånn at motstanden er skalert for flere spillere enn en? Ja. Det kan det jo være, absolutt. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg ser at det er et tretall av Bjørnes i to, du har levelet til level 3 nå. Det er min tolkelse. Kanskje jeg kan trykke på abilities? Nei. Eller jeg kan kanskje bruke en av disse, da. La meg kjøpe en sånn ballistic shield. Nei, riktig, da må jeg bytte den ut med den jeg allerede har. Ok, ok. Bruker du den egenskapen du allerede har?
Det er apropos. Men det er jo sånn folk i grønne vester som er med deg og ruller rundt omkring. Tror du de er med fordi du ikke har med deg venner i virkeligheten? Ja, muligens. De bare merker at nei, Grim, han har ikke noen venner. Så vi får gi han noen digitale venner. Eventuelt ingen venner som spiller The Division. Nei, da tror jeg du blir veldig fornøyd med å høre at lillebroren til Lene, han er veldig glad i The Division, så kanskje du bare skal snakke med han. Jeg tror han har sluttet å spille det nå. Ja, kanskje. Oi, nei, men enda Nemesis. Jeg trodde de andre hadde gått inn, nei. Ah. Ja, det har vi. Han dreit i alle de andre. Han skal bare ta deg. Oh, oh my lord. Den var der. Bare vente her. Men det vi i alle fall kan trekke som konklusjon fra dette her, er at hvis en mann kommer mot deg med hagle, så er balltre det lureste redskapet du kan bruke. Som disclaimer, ikke forsøk å angripe mennesker med våpen med et balltre. Ikke angripe mennesker generelt. Jeg er helt enig. Oi, hvordan banner vi folk? Hvordan sletter vi ting? Dette blir spennende. Da fikk vi en bot som spammet chatten, ser jeg her. Og er det noen som vil selge oss webcam og... Ja. Går an og... Want to be famous. Ja, men har ikke vi lyst til å bli famous, da? Ok, vi må liste oss her. Det er for farlig. Der fant jeg det. Da kan jeg slette meldingen, jeg kan midlertidig utestenge den, eller jeg kan utestenge den for alltid. Jeg tar og sletter meldingen, for jeg er en nådig gud. Jeg vet ikke om det fungerte. Ser dere meldingen til denne personen? Klikk for å vise her. Supert. Fordi at vi er med i... vi har jo admin-rettigheter, vi også. Ja. Jeg fikk alt livet mitt tilbake igjen. Jeg drar det inn i spillverden, Grim, med dette her, en grim, beklager forbruket, det er den dystere fremstillingen av virkeligheten du føler her. Nei, altså det vi forventer, altså det jeg savner mer her for at det skal bli mer realistisk, er jo at det er en hel del med protestfolk som sier at de har lyst til å gå tilbake igjen til jobb. Det er ikke noe... Eller som ønsker å gå på bar. Ja, liksom, ja, alle sier at dette her er, dette er ikke verre enn The Common Flu. Ja, det er sant. Men vi er jo altså, vi fikk inntrykk av at dette her er jo igjen noen måneder forbi det stadiet. Fordi altså det første var jo så klart at det var en veldig realistisk Black Friday-situasjon der viruset spredde seg dritt. Men så ble det jo da at de begynte å ha like bål i Grand i Central Park og så videre. Oi! Vi begynner å få kontroll på de der baltre-folkene altså. Det er viktig å vite hvordan man håndterer det, den slags. Men jeg tenker at de protestene, de var nok et par tre måneder i tidligere handlingen her, altså. Oi. Og dette her er hvor vi da blir etter sommerferien. Dette er jo som nevnt i begynnelsen av strømmen, en ganske profetisk visjon. Ja, men når du skulle hente sånne drops tidligere, så hadde de stjålet morfin, ikke dopapir, så... Det er jo ikke sant. Det er helt sant. Det er veldig, veldig urealistisk sånn sett. De har dessverre gått glipp av... Det er litt sånn som Nostradamus. Han har mye rett, men han har også gjettet veldig mye, tenker jeg. Vi begynner vel kanskje å nærme oss... nærvrunning her, sånn, egentlig. Ja, jeg kommer jo... Jeg er leier å spille allerede. Føler du at det er et greit sted... Ender på en cliffhanger. Føler du at det er et greit sted å gi seg, eller... Vi har jo ikke sett noen bossfights eller noe enda, og det pleier jo å være et typisk element i alle spill. Jeg synes vi burde se en boss. Se om vi kommer oss til en boss. Pleier... Du har jo spilt en del Modern Warfare før, Grim. Pleier sånne spill å ha bossfights? Det er alt for lenge siden. Jeg spilte mest multiplayer, da, online multiplayer.
Så det var ikke egentlig noen boss fight som vi kan komme på. Hva? Okay, jeg ser på at boss fights i realistiske gåsøgne scenarier, det har jo egentlig ikke plass til boss fights. Ja. Det kan jo hende at det er den approachen dette spillet også har gått, at du heller bare har en utfordringsløype du må komme deg gjennom uten noen særlig boss fights. Er boss fights noe du er glad i spillet, Lena? Er det noe du føler at spillet bør ha? Eller er det egentlig ikke... Egentlig så liker jeg ikke boss fights, for de pleier å være store og skumle, og så blir jeg redd. Ja. Nei, jeg følte at det var en menn der inne du ville komme frem til. Det går fint å se andre folk spille mot dem. Sånn som for eksempel at folk lider mot bosser i Dark Souls og så videre. Ja. Jeg selv føler jeg at altså, boss fights er jo belønningen for å komme seg gjennom brettet. For brettet i seg selv kan det være utfordrende, men altså, det du dreper, eller det du slåss mot for å komme til bossfighten, er sjeldent veldig minneverdig. Altså, bossfighten i seg selv er liksom det crescendoet av banen. Så først er det belønningen da at du har klart å komme dit, og så får du da denne vel ganske unike opplevelsen i forhold til andre ting. Hvis du klarte dette her er designet på en skikkelig måte, så jeg er glad i gode boss-designs, og jeg synes at bosser er viktig. Ok, hva er den beste bossen du har slåss mot? Og nå putter du meg veldig på plass. Mm-hmm. Ser du hvordan det føles? Nei, det er så mange forskjellige sjanger at det er vanskelig for meg å snakke, men det kan du si her for eksempel. Det som er viktige elementer i en god bossfight er jo så klart at det er rimelig oversiktlig hva man kan gjøre, men at det likevel er utfordrende å gjennomføre det, samtidig som det gir deg mye plass til å improvisere. Så det betyr at hvis det er en boss som bare har veldig mye hitpoints, da du bare skal trykke på knapp om og om igjen og repetitivt, så er det veldig, veldig kjipt. Men det er en boss som føles som man er dynamisk, som man reagerer på hva du gjør, og en som gjør at du må endre spillestil eller hvordan du gjør ting i løpet av fighten, så er det veldig, veldig kult. For eksempel med Final Fantasy Remake, da har de jo gjort veldig interessant mange bosser med at de har flere faser, der du da må endre hvordan du fighter bossen på. For meg så må det være en type endringselement. Så det er så lite statisk som mulig, for det skal være en god boss fight. De klassiske bossene, liksom, okay, du må treffe denne bossen 50 ganger, er veldig, veldig kjedelig. Altså, han bare gjør det samme over og over, og så må du bruke liksom, de 3 sekundene med åpning her til å skyte, og så må du gjenta det 50 ganger. Det er bare kjedelig. Du må, liksom, det kan ikke være en ventesimulator til meg. Mm. Men ja, klokken er faktisk mye, Grim, så jeg tror vi nesten må ta og... Vi må ta og gi oss på en cliffhanger her, altså. Ja, Additional hostiles incoming. Det høres ut som en... Oi. Pause funker ikke. Ja, det her er jo... Det er verdt å nevne at det her er et spill som alltid må spilles online. Grim måtte jo lage seg en konto her for i hele tatt å få spille spillet. Så hvis du låner dette biblioteket, så må du ha da konsolen din tilkoblet til nett. Og du spiller da alltid på nett, uansett om du vil det eller ikke. Ja. Det kan jo være et selling point for noen, og det kan være en negativ for andre som ikke ønsker å ha konsolen sin koblet på nett. Mm. Så det er mye greit å vite. Men ja, vi da kan ta og se på hva vi tenker nå. Nå har du jo spilt spillet litt, Grim. Hva føler du at forventningene dine har blitt nådd, har blitt overgått, eller sitter du igjen med helt andre tanker? Jeg er faktisk litt mer positivt innstilt til det enn jeg trodde jeg kom til å svare. Jeg kan... Det er nok ikke mitt type spill, sånn generelt sett. Jeg er sjeldent glad i spill som... som har utrolig mye inventory og meny actions da. Og denne her, og jeg liker heller ikke grinding noe særlig. Altså at man må spille lenge for å få tilgang til noe som gjør deg bedre. Jeg liker bedre at man har tilgang til, til ganske mye fra begynnelsen av, og jeg kan heller bare velge spillestil utifra det. Ja, det er player skills som setter begrensningene heller i systemet. Ja, men ja, så med en gang jeg ser sånne menyer sånn som dette her, jeg ser jo at du har, det er jo, jeg har jo kun brukt settings og inventory og abilities, men det er jo, du har jo dossier, group management, map,
news og store og sånne ting. Så det er bare sånn der, ok, når spillet låser seg opp og du kan liksom få tilgang til alle disse tingene og inventoryen, hvis vi bare går raskt inn i den, så den er full av ting. Og jeg forstod jo ikke at jeg hadde klart å equippe den ene masken min i sted heller, fordi at inventoryen var så janky. Så ja, det er ikke min type spill, men jeg tror, men gameplay i seg selv var ikke så ille. Og hvis denne verden bare fortsetter å åpne seg og utvide seg, sånn at man får mer og mer av Manhattan tilgjengelig, så tror jeg egentlig at det kunne vært litt kult også å spille. Men jeg tror jeg hadde blitt for irritert med mellom all spillingen for å kunne gidde oss å spille det mye. Ja, styrt micromanaging er jo et staple på RPG-spill generelt sett, og det er ikke noe som fungerer for alle. Ja. Ja, men hva med deg da, Lene? Hva er ditt inntrykk nå som vi har sett en liten time av dette? Egentlig litt det samme som jeg tenkte fra før. Jeg tror ikke det er noe jeg kommer til å ligge ned 200 timer i. Egentlig mest fordi du må skyte folk med en pistol. Så hadde du, hvis du hadde løpt rundt med balltre i stedet for, sånn som Grimms & Nemesis, hadde det vært mer det du hadde likt? Kanskje, ja. Ja, nei, for egen del så har jo dette vært, altså det har ikke så mye vært det jeg forventet. Jeg sa jo først at jeg forventet at dette var et mer realistisk-aktig Tom Clancy-spill, men dette virket jo mer som et veldig åpent og veldig kaotisk third-person shooter-type. Altså, jeg vet ikke hva jeg kan sammenligne det med, for jeg har ikke spilt så mange av de spillene. Men jeg forventet altså både at gameplayet skulle ha litt mer surrealisme i seg, og at altså hele det narrativet skulle være... Det virker som om du er en gal mann som løper rundt med et våpen heller enn at du er en spesialsoldat. det har ingenting med min spillestil å gjøre, selvfølgelig. Det er spillet som har den skillen. Ja, så klart, og hvis jeg hadde suttet der med kontrollene selv, så ville jeg jo sikkert fått en litt annen opplevelse, fordi jeg ville hatt en annen måte å føle spillverden på, sånn sagt. Og det ville jo påvirket også hvordan jeg oppfattet det. Når det kom til hvordan man dødde og sånt, at respawn og sånt, det trekker jo meg veldig ut av handlingen. Men så lenge man reframer det på at du er i en type åpen MMORPG, så går jo det greit. Jeg føler samtidig at akkurat den, altså at det ikke blir forklart, og at spillet likevel forsøker liksom fremstille en realistisk verden, går veldig mot hverandre. Sånn at det liksom, jeg føler at det i seg selv er et element de burde tenkt bedre på. I alle fall forsøkt å forklart, eller å presentere på en måte som kunne fungert inn i fiksjonen. For akkurat nå, så er det liksom bare, ok, du må selv suspend your disbelief. Du må selv tillate deg til å ignorere akkurat dette faktoret her. Fordi det er en spillelement som vi ikke gidder å forklare i spillverden. Og det synes jeg er teit. Det er en veldig, veldig lat måte å gjøre sånne ting på. Ja, men da er vi på den siste delen, og da spør vi yay or nay om dette her er noe vi ønsker å plukke videre, om dette her er gode saker, eller egentlig ikke så langt på listen. Vi kan ta og begynne med deg, Grim. Yay or nay? Jeg tror det blir en nay, egentlig. Nay for meg. Ja. Da tar vi og går til deg, Lena. Er du på yay, eller er det nay for deg også? Jeg tror ikke du blir overrasket når jeg sier nay. Ja, nei, for min egen del så blir det nok nei for meg også. Det er hverken, altså third-person shooters er ikke min type greie. UI-en så litt klunky ut. Gameplay ga meg ikke den... Det jeg så av gameplay ga ikke den feedbacken jeg følte. Og altså, det at det er så mye brudd mellom spillverden og det man forventer at skal forklares ikke er der, gjør at jeg ikke klarer å leve meg inn i spillet. Ja. Yes, men da er det egentlig... Vil du si noe, Grim? Nei, jeg er enig i, altså selve løpingen, løper rundt i byen og hvordan du går fra cover til cover, det var egentlig helt streit, så du kan liksom klatre på en del forskjellige ting, så det var, men det er ikke nok. En liten kommentar, nå har jeg bare så deg sitte på karakteren din veldig lenge, ja. Har hun egentlig mannebein? Er det en mann? Nei, det, vi valgte female. Ja, men se på bukser da. Hun har ganske slanke bein, det skal hun ha. Og en bulge. Enda dette bombshell. Ja,
Nei, som Grim Segwit der, da er vi faktisk ved veis enda her. Vi kan la dere vurdere, filosofere over denne muligheten her. Det er vel kanskje også egentlig et selling point for dette spillet å finne ut av dette mysteriet. Men det er nok alt det vi har å komme med her fra oss i dag. Det har vært hyggelig å ha dere med her, om enn dere har sett dette her live på Twitch, eller om dere ser det som vår ettertid på YouTube eller på Twitch da. Vi snakkes uansett neste gang. Jeg er Lasse. Med meg har jeg hatt Grim. Ja. Og jeg har hatt Lene med meg. Ha det bra. Ha det bra. Ha det. Ha det.